17. september 2017. Jeg på Helgastein, nord i Strandefjorden. Her vi ute på den steinen hvor skarven pleier å sitte tett i tett. Tanken at vi skulle plukke oppgulpboller. Men det jo pinadø ikke noen oppgulpboller å se. Hvorfor i alle dager det ikke oppgulpboller? Det møkk. Møkk en masse. Men det ikke oppgulpboller. Hvorfor ikke det? Det mulig at det noen gamle som ikke mulig å se, men her jo ikke oppgulpboller. De klumpene som ligger her ser mer ut som måkemøkk. Se ned i sprekker her. Det skulle jo være oppgulpboller. Hvorfor ikke det? Det slik at de ikke sitter, at disse oppgulpbollene lages bare om natta? Og så kanskje ikke den sitter her om natta? For sist natt så satt noe ingen her. Merkelig. Ja.